Så Gitt at apparatet fungerer, hva er da sannsynligheten for at komponent nummer 1 har svikta? Og sagt med andre ord Hva er sannsynligheten for at komponent nummer 1 har svikta? Gitt at apparatet fungerer. Så gitt at apparatet, eller gitt at komponent nummer to ikke har svikta. For det er jo premisset for at apparatet fungerer, som det står her. Så det her er en god grunn til å bruke Bayes setning. Men det har blitt en skammelig kort video, hvis jeg bare skulle gjort det, så vi kan heller gjøre det på en litt lengre måten, der vi faktisk uh, utleder Bayes setning. Så la oss ta et enkelt premiss. La oss ta P av A snitt B er lik P, P av B snitt A. Det betyr rett og slett sannsynligheten for at både A og B skjer. Det er jo selvfølgelig det samme som sannsynligheten for at både B og A skjer. Det er jo bare sagt på to forskjellige måter. Og så kan vi skrive om begge de to her som sannsynligheten for at B skjer, og dermed at A skjer, gitt at B har skjedd. Det er jo det samme som det her. Og så kan vi gjøre det samme på den andre sida. Bare i den andre rekkefølgen. Så hvis du er med så langt Er si. du ikke er med så langt, så ikke det er det ikke så farlig. For poenget her er egentlig ikke å utlede formelen sånn veldig strengt. Men hvis du er med på disse to premissene, så er resten bare enkel algebra. Vi lager sikkert til å lage en annen video der vi faktisk utleder formelen litt mer eh, matematisk strengt. Kan vi si. Men hvis vi bare setter en strek over alle b-ene her nå for det er fremdeles bare ganske er en enkel mengde å snakke om. Så er vi ute etter A gitt ikke B. Og den står her. Så ved hjelp av veldig enkel algebra så kan vi jo isolere den. P av A gitt ikke B. Det er da P av A ganger P av ikke B gitt A. Delt på P av ikke B. Og kanskje et siste premiss Vi bør legge til rette her. Det er at P av B gitt ikke A. Det er jo motsetninga til P av Kanskje kanskje ikke si at det er lik, men Det vi kan si, det er at P av ikke B. Gitt ikke A. Det ble feil. Nå tok jeg utgangspunkt i feil formel. Så vi er ute etter Vi ser jo at det er én ting her vi ikke har i de formelene våre. Og det er P av, ikke B, gitt A. Men vi kan faktisk utlede det fra denne. fordi hvis vi bare setter 'ikke' her, så har vi plutselig at P av, ikke B, gitt A, det er rett og slett én minus én tredel. Og Det er fordi det også kan skrives som P av B gitt A. Altså bare ikke over hele greia der. Det vil uansett stå for sannsynligheten for at B ikke skjer når A har skjedd. Så hvis vi fortsetter nedpå her med oransje, så har vi P av A, som er P. Og så ganger vi det med P av ikke B gitt A, som er én minus én tredel, så det blir jo to tredeler. Og så deler vi det på P av ikke B, som da blir én tredel. Minus P-tredeler. Det har vi jo stående her. Og herfra er det vel egentlig bare algebra for å få det til å se litt penere ut. Så det her blir da to P-tredeler delt på Én ja, kan jo skrive som tre tredeler. Minus P-tredeler. Sånn. Så vi har to P-tredeler delt på Tre minus P-tredeler. Og herfra kan vi egentlig bare stryke den mot den. Så det vi står igjen med da, det er to P over tre minus P. Så jeg håper det var greit å henge med på. Eh, hvis du så den videoen her på UDL.no, så er det jo alltid bare å eh, sende melding ved kontaktskjema der eller eh, under videoen hvis du har lyst til det. Hvis du ikke hang med på utledninga av bias-setning, så er ikke det noe stor krise. Det er som regel ikke pensum. Det eneste du bør gjøre, er jo faktisk lære deg å bruke den. Den står uansett i de aller fleste formelhefter, så Med tanke på at det egentlig bare er enkel multiplikasjon og divisjon, så bør ikke det være noe problem å bruke.